Så vi ønsket oss en overvåkningsplattform som var satt en forgett i den forstand at det skulle ikke være noe administrativt arbeid å holde dette operativt, og vi hadde ikke lyst til å bruke mye tid i hverdagen på å vedlikeholde overvåkningsplattformen, installere plugins, sørge for at alt fungerte som det skulle. Så vi gikk ut i markedet og så på hva eksisterer av enkle greier, gjerne der software, altså service, løsninger for overvåkning. Vi fant en del løsninger, og vi brukte i alle fall en av dem ganske intenst, men opplevde store problemer i forhold til skalerbarhet, prismodell var ikke så veldig gunstig. En klassisk greie i det eksisterende markedet da vi begynte på dette her, var at du betalte for 10 og 10 og 10 servere. Vi hadde gjerne 71. Og så hadde vi plutselig 2-3 til, og så var vi plutselig ned i 160. Og prismodeller var ikke, ja, fulgte ikke helt våre behov og våre ønsker. I tillegg til at hver dag vi kom på jobb, så hadde dashboardene som vi hadde puttet på storskjermen rundt om i lokalet, vi hadde crashet på grunn av minnelekkasjer i dashboardløsningen, minnelekkasjer i den løsningen som vi som kunder brukte og puttet på storskjermen. Så da fant jeg ut at, vel, dette har jeg lyst til å gjøre noe med. Og jeg synes jo også det virket unektelig gøy å prøve å løse dette problemet. Så i 2016 så gikk jeg ivrig i gang med å bygge min egen monitoreringsløsning for storskala monitorering for sånne som oss, og i bedre sett gjerne da andre. Så veldig raskt om det utviklingsløpet vi har hatt. Jeg begynte i 2016 med en veldig enkel prototype. Da laget jeg en overvåkingsagent som skal installeres på serveren når man skal overvåke. Jeg laget i Bash, et shell-skript på rett i underkant av 100 linjer. Og så laget jeg en enkel mottakerprosess i PHP som jeg installerte på den billige VM. Satt opp en MariaDB-instans og hadde hørt veldig mye flott om en løsning som heter Cassandra for NoSQL lagring av data i litt mer big data forstand. Og satt opp en enkelt node på en veldig liten VM og testet dette ut, og ja, det så ut til å kunne fungere. Jeg fikk blod på tann og tenkte at dette har jeg lyst til å ta videre og se om ikke det går an å gjøre noe ordentlig ut av det. Så jeg jobbet på fritiden, og til dels når jeg fikk tid med denne løsningen frem mot 2017. Fikk med meg en kollega, der jeg jobbet tidligere, på laget, som også da puttet inn en del tid på fritiden. Han hjalp meg med å skrive en agent i Python. Jeg er ikke så veldig god på Python, men han der studerer. Vi fikk på plass en ordentlig dashboard-løsning for å bruke dette systemet. Vi lærte oss stadig mer om Cassandra, og fikk optimalisert den løsningen godt nok til at det så ut til å kunne fungere i relativt grei skala. Og vi kastet Redis på alt. Vi så problemer i forhold til å skulle cache ting, lage køer og så videre og så videre. I 2018 så var det enda mer Redis, enda bedre Cassandra. Vi lærer jo stadig. Fikk inn litt Node.js-løsninger på de mer real-time behovene vi har, og oppnådde en langt bedre performance på løsningen vår. Og videre inn i fremtiden så må vi nå jobbe mye med dokumentasjon, selvfølgelig optimalisering, flere features og plugins. For å dekke så mange behov som er rolig mulig. For å gi en kontekst av hva vi snakker om, så er dette en screenshot av slik løsning vår ser ut fra dashboard-siden. Så det er en overvåkingstjeneste der du bygger dine egne dashboard med widgets, lager fornuftige layouts, så mange dashboard du ønsker for å overvåke de forskjellige aspektene du har ved enten da infrastrukturen din, eller kanskje også tjenestene, begge deler, og så videre.
Man har muligheten for å lage delte dashboard på tvers av organisasjonen, og man kan også lage sine egne helt private dashboard som man styrer og bruker personlig. Vi har i samme strengen da en inventory-løsning som gir deg full oversikt over de maskinene og VM-instansene du har. Navnet på dem, hvilket OS de kjører, speks i forhold til CPU-minne, IP-adresser som man ofte driver og leter etter i ny og ny, hva var IP-adressen til den ene serveren, og snarveien i løsningen vår. Man kan også se detaljert bruk på hver enkelt av de maskiner man overvåker. Spesielt da i forhold til CPU-minne disk og en full prosesslisting, en typisk PSAUX eller topp på de enkelte serverne. Med gode filtreringsmuligheter. Man har muligheten til å tagge de forskjellige serverne man har, altså gruppere de inn etter rolle og funksjon. Og det er da noe som man kan bruke i forhold til å skulle overvåke eller varsle på målepunkter fra de forskjellige serverne. I stedet for å skulle da gå på hver enkelt server, så kan man lage helhetlige grafer, alerting thresholds eller tilsvarende på grupper av server. I forhold til varsling, så kan man jo da varsle på alle målepunkter som en server sender inn til systemet vårt. Det er jo en av de viktigste funksjonene, gjerne spesielt i en organisasjon, skal vi se på klager. Der man ikke ønsker å sitte og passe på hver enkelt server i det daglige, men heller få et varsel på for eksempel e-post, sms, når noe er ute av det ordinære, eller utenfor de verdiene du ønsker å se. I dette tilfellet her så har vi CPU-stil-verdi på en server 05 i Sesandra-klusteret vårt, som er over 40%. Tilfellet da blir varslet i forhold til de kriteriene vi har satt for varsling, for eksempel av e-post eller sms. Vi har bygget løsningen for å kunne skalere og grafe veldig store mengder med data fra veldig store mengder med servere. Og det var et av de problemene vi hadde med de løsningene kommersielt som vi brukte før vi valgte å lage denne løsningen selv. Nå skal jeg vegre meg litt fra name og oppe konkurrenter, men vi brukte en løsning som heter Server Density. Vi hadde en begrensning på 27 serier i en graf. Vi hadde 70 pluss serverer og ville gjerne grafe lasten på samtlige serverer i en graf, i stedet for å skulle splitte den over 3 eller 4 grafer. Så løsningen vi har endt opp med i dag har ingen problemer med å grafe både 70 og potensielt sett også 707.000. Dataserier i en graf. Dette er en graf som jeg har fått lov å låne av en kunde av oss som har en 7080 server anonymisert, riktig nok, som illustrerer at det går helt fint. Jeg skal snakke litt om arkitekturen bak plattformen vår, bak løsningen. Hvordan den er satt sammen, hvilke teknologier vi har valgt, hvorfor vi har valgt disse teknologiene, og ikke minst gjerne hva vi har lært underveis i forhold til utfordringer og løsninger på disse utfordringene. Så jeg kommer til å gå gjennom en rekke med forskjellige teknologier, si litt om de forskjellige, hvorfor vi valgte de, og opplevelsen vi har med å bruke de i relativt stor skala. Så for å tegne et bilde av hva vi har bygget og hvordan ting henger sammen, så skal jeg her presentere en liten diagram over hvordan løsningen fungerer og hvordan den henger sammen. Og i det helt grunnleggende så har vi et sett med servere. For hver enkelt server så installerer man en overvåkingsagent, og disse agentene vil da med faste intervaller sende inn måledata til vårt mottakspunkt, som vi kaller en metric receiver.
Den driver da aktivt og får måledata inn. Og lagrer denne måledataen. Vi har to lagringsløsninger som vi i all hovedsak baserer oss på. Den snille enkle, MariaDB, en MySQL fork av litt styrere karakter enn MySQL. Der lager vi all statisk data, metadata, i dette tilfellet her, i forhold til måledata fra serveren, så lagrer vi hvilke målepunkter som eksisterer, og når vi så de sist. Men all den faktiske måledataen lager vi i en Apache Cassandra-løsning, et kluster som vi har bygget, som vi skal snakke mer om videre ut i presentasjonen. For brukerne så har vi en webfront. Det er interfacet du som bruker interagerer med. Det er der du får presentert dashboard, har inventory listing, der du tagger dine servere, og det er det du som bruker forholder deg til i all hovedsak. Vi har også et API som du som bruker kan kommunisere direkte med for å programmatisk hente ut, måle data eller gjøre alle andre operasjoner som du kan gjøre via webgrensesnittet. Og webgrensesnittet bruker i stor grad dette API for å gjøre de reelle operasjoner, blant annet å hente ut måledata som presenteres i grafer eller tilsvarende. API på sin side igjen kommuniserer da med MariaDB og Apache Cassandra for å hente data. Setter vi dette sammen, så evner vi grovt, men forenklet sett opp med dette bildet her. Med metrikresiveren så tar vi imot data fra overvåkingsagenter, API og webfront som presenterer dataen ut til brukerne. Og i størst mulig grad så går alt via en Redis eller flere Redis-instanser. Noe forenklet, for selvfølgelig ofte må man gå direkte til enten MariaDB eller Cassandra. Men i størst mulig grad så prøver vi å tunnelere og køre operasjoner gjennom Redis. Og mer om det om litt. Så, for å bygge dette, og som jeg har begynt å komme inn på, så har vi valgt en del forskjellige teknologier. Og nå skal jeg gå litt igjennom hvilke teknologier vi har valgt, årsaken til at vi har valgt nettopp disse teknologiene, og hva det gir oss av verdi, både på så vidt kortsiktig og på langsiktig. For å vedlikeholde infrastrukturen vår, for å presentere og levere denne tjenesten, så må maskiner provisjoneres, og da har vi valgt å bruke Ansible. I dag er et Red Hat-prosjekt. Begynte ikke som et Red Hat-prosjekt, men har blitt det, om ikke det var i fjor, så er det ganske nylig. Et veldig lettvektig provisjoneringsverktøy, som er utrolig enkelt å vedlikeholde. Du slipper å installere noe som helst på de maskiner du skal provisjonere. Du har en master node eller flere av de, der du vedlikeholder noe som kalles playbooks, som er rett og slett rene linære oppskrifter på hvordan en maskin skal konfigureres, hvilke software som skal installeres, og så videre og så videre. Agentløs utrulling. Du provisjonerer en ny VM, eller du setter opp en ny hardware-instans, og det er så å si det du trenger å gjøre for å provisjonere maskinen ansvar. Fra ny installasjon til ferdig rollebeskrivelse på én kommando. Det er én kommando for å kjøre en playbook. Playbooken inneholder alle instrukser for det du ønsker at skal settes opp og konfigureres. Så for vår del så har dette vært en fantastisk løsning. Vi har jo også sett på alternative løsninger og ser mye potensielle fordeler med for eksempel løsninger som Puppet og så videre. Men vårt behov er ikke mer avansert enn at vi må ha en rollebeskrivelse ut på en server så fort som overhovedet mulig. Og i så måte så har Ansible vært helt fantastisk for vår del. Ansible er GPL-lisensiert og vedlikeholdes i dag, som vi så innledningsvis her, av Red Hat. Veldig flott økosystem, alle mulige slags moduler. De forskjellige skytjenestene som Amazon og så videre har egne moduler i Ansible for å enkelt provisjonere og understøtte de funksjonene som finnes hos de forskjellige leverandørene. På
Python bruker vi på agenten vår. De fleste kjenner nok til Python, vil jeg tro. De har sin egen lisens, Python Software Foundation License. Den er GPL-kompatibel, så den er jo åpen og fri. BSD-lignende lisens. Agenten vår kjører på alle maskiner vi ønsker å overvåke, eller alle VM-instanser for den del. Sender metrics i form av samples til vårt system med faste intervaller. Det styrer man selv på hvor hyppig det skal være. Vi har plug-in-støtte, og det var også en av grunnene til at vi hadde lyst til å lage vår egen løsning. Eksisterende løsninger når vi satt i gang med dette arbeidet var veldig rigid i forhold til hvordan kan du skrive en plug-in til denne overvåkningsløsningen. Løsningen vi brukte aktivt, som jeg name-droppet her i sted, som jeg har server den sitt i, de krever at du skriver plug-in din i Python, og du må gjøre det innad i deres system, med deres library, og sånn skal en plug-in sende data. Så vi har gått for en veldig åpen modell. Du skriver key value til standard output, og det er godt nok for oss. Så det vil si at du kan skrive en plugin i hvilket som helst eksekverbart språk. Det kan være Bash-skript, det kan være Python-skript. På Windows kan det være en executable exe-fil. Det kan være PHP. Det spiller ingen rolle, så lenge det kan gjøres executable og skriver key, colon, value til standard output, så har du laget en plugin. Hvem kan det være mange? Så mange verdier. Filsystemene er dine, sant? Nettopp. Det eneste kravet er at det er linjeskift på en måte mellom hvert sett med key-value du skriver ut. Så det kan være en eller 1000. Vi ønsker automatisk installasjon, så måten vår agent installeres på i dag, hvis du vil ha den enkle varianten, er at du piper et skript til Bash, og kjører deg i gang et auto-install-skript som prøver etter beste evne å identifisere hvilken maskin er dette. Er det Linux eller BSD, hvilken distro er det, og trekker ned relevante pakker og installerer det. Så automatisk som overhovedet mulig. Det er selvfølgelig også mulig å installere dette manuelt for de som ønsker det. Vi har i dag pakker for Debian, Ubuntu, Red Hat, CentOS. Vi har også pakker for FreeBSD i nyere tid, og det jobbes aktivt med en veldig enkel løsning for Windows. Men det blir jo selvfølgelig et helt annet system å leve i, og ikke så veldig relevant i denne sammenhengen her. Vi har støtte for to typer plugins. En vanlig ikke-privilegert plugin som kjører som en ikke-privilegert bruker, med også muligheten for privilegert plugin som da kjører med rotrettigheter. Det styrer du selv som bruker av systemet, om du vil tillate det. Det handler rett og slett om hvilken mappe du putter plugin i. Selve agenten kjører med en privilege separation system da, som vil eksekvere de ikke-privilegerte som en ikke-privilegert prosess, og vice versa. Vi har også støtte for counters, som vi liker å kalle det. Du har jo en del verdier på systemet ditt som bare driver og øker og øker og øker, for eksempel bytes in og bytes out på et nettverk-interface. Det er ikke nødvendigvis gunstig å bare grafe det fra 0 til opp i taket. Så hvis du prefikser plug-in-verdien din med underscore counter, så vil vi aggregere verdiene per intervall denne plug-in du kjørt, og faktisk gjøre det om til en rate, sånn at du kan grafe det som en faktisk rate av verdien i stedet for bare et stadig økende tall. Vi har også støtte for noe som heter StatsD, som er en UDP-basert daemon du kan sende key-values til over UDP, og det vil bli tatt med inn i agenten vår som en helt vanlig metrik som man skulle vært skrevet til standard output. Vi vil likeholde et repository på GitHub over de plugins som vi har skrevet selv, og håper da på sikt at det kan bli et greit økosystem der av plugins vi produserer og plugins våre brukere trenger og gjerne da la oss få lov til å distribuere i vårt plugin repository på GitHub. Vi har også et enkelt lite kli-verktøy som lar deg liste ut tilgjengelige plugins og installere dem med en enkel kommando i stedet for du da skal drive og gjøre dette manuelt selv. Agenten er som nevnt skrevet i Python,
Og det har vi gjort av litt flere forskjellige årsaker, men i all hovedsak god støtte for alle relevante plattformer. Cross-plattformstøtten til Python er formidabel og god. Vi bundler Python 2.7. Grunnen til det er at veldig mange distroer og installasjoner i dag kommer med Python 2.6. Python 2.6 er ja, greit gammel, kan vi vel si. Vi hadde noen utfordringer med blant annet av OpenSSL-støtten i Python 2.6. Ikke at det ikke fungerer, men det fungerer ulikt på forskjellige plattformer. En annen viktig grunn til at vi har valgt Python er et helt fantastisk bibliotek som heter PSUtil. Så vi har Python System and Process Utilities. Og dette biblioteket, PSUtil, er da et kryssplattformbibliotek. Det fungerer alle plattformer Python kjører på. For innhenting av systeminformasjon. Og da snakker vi et stort spekter av systeminformasjonen man får tilgjengelig ved å bruke dette biblioteket. Alt du kan tenke deg i forhold til CPU, i forhold til oversikt over CPU-cores, lasten, CPU-brukfrekvenser, etc. Alt om minne, minnebruk, minneallokering, swap, alle diskpartisjoner og andre relevante ting i forhold til diskbruk, disk-IO, bytes in, bytes out, busy time, idle time. Alt om alle nettverksinterface i forhold til IO, IP-adresser, hvilke sockets, porter, connections. Og ikke minst sensordata, sensor i forhold til temperatur i serveren, vifte, RPM, batterier, batterinivå, backup, batteri, status, osv. osv. Og all informasjon som du kunne ønske å drømme om i forhold til prosesser. Hvilke prosesser kjører, hvilke rettigheter har vi, UID, GID, CPU-bruk per prosess, minnebruk per prosess, gjennomt ned i veldig fine detaljer. Og alt dette her ekspanderer vi ut til en serie med metrics. Hvis du installerer agenten vår i dag på en typisk Linux-server, så vil du få en mellom 500 000 metrics av forskjellige karakterer innenfor disse grupperingen her tilgjengelig for å varsle på og grafe uten å måtte gjøre noe som helst arbeid og uten å installere noe ekstra plugins. Og så har vi jo da selvfølgelig plugins for typiske løsninger av Apache, Nginx, MySQL, Cassandra og så videre og så videre. Og det er jo noe som bare vokser på seg. Vi bruker en god del PHP. Og jeg har passet på her å spesifisere PHP 7, og det er for så vidt en god grunn til det. PHP har, i alle fall i enkelte cirkler, noe jeg mener er litt ufortjent dårlig rykte. Og det stammer gjerne fra tidligere versjoner av PHP, og at det på en måte har satt seg litt grann. PHP 7 har formidable performance gains i forhold til tidligere versjoner. Det har blitt noe mer strømlinjeformet, om ikke at syntaksen fortsatt kan være litt så og så, og funksjonsnavn har litt sånn inkonsekvente navneregler og den type ting, så har faktisk PHP blitt et ganske modent og flott språk. Vi bruker PHP 7 på en del av løsningene våre, og vi har valgt det fordi det er raskt. Det er modent, stort og velutviklet økosystem. Alle driver og integrasjoner vi trenger imot Redis, imot MariaDB, imot Cassandra og så videre, er godt utviklet og veldig modent i PHP-verdenen. Så har vi laget vårt eget mikrorammeverk. Vi har hatt mye erfaring med andre rammeverk i PHP-verdenen, fra Cake PHP til Laravel, Symfony og så videre. Jeg har ikke alltid vært like fornøyd med alle løsningene og regimene som de har lagt på oss. Så jeg brukte noen måneder, ja, kanskje ikke mer enn så veldig mye mer enn noen uker, på å lage mitt eget mikrorammeverk, der jeg tok de elementene fra de forskjellige rammeverkene som jeg likte, og så forkastet det resten. Så vi har laget et rammeverk som heter MicroFrame,
tongue-in-cheek spelling. Det er en utrolig rask routing. 120 linjer med kode. Et array-basert routing-system, så hvis man benchmarker mot Laravels routing-system, så er det pluss-minus 1000 ganger raskere. Og det er for eksempel utrolig viktig for metric sample receiveren vår, som mottar da requests hver tiende sekund fra alle agentene som overvåkes i løsningen. Det blir en del tusen requests på veldig kort tid, og ting må gå utrolig raskt. Vi bruker også dette til API-løsningen vår, og Microframe har noen gode pre- og postfiltreringssystemer i routingen for å autentisere hvert request som kommer inn, og også gjerne bryte opp etter seg på slutten av et request. Vi bruker et templating-system som er utrolig modent og ja, godt likt blant mange, som heter Twig. Vi har noen enkle, men gode caching-systemer basert på Redis eller in-memory caching, eller også filbasert caching, men det råder ingen til å bruke. Og så bruker vi en veldig rask og simplistisk ORM som heter IDEO. Ikke så veldig godt vedlikeholdt i dag, men den gjør jobben stråleflott, veldig enkel, veldig rask. Og så da en tilleggsfunksjon til IDEO som heter Paris, som gir deg tilgang til modeller. Pre-konfigurerte relasjoner mellom modeller og den type ting. Dette rammeverket er en av de første tingene vi har på en måte gitt tilbake til open source-communityen, at vi har open sourcet dette rammeverket, og det er tilgjengelig på GitHub for de som har lyst til å se på det. Noe tongue-in-cheek igjen, så er dette rammeverket gitt ut under en BLW-license. Så om noen skulle finne at dette faller i smak, så dikterer lisensen at du skylder deg en øl. Sannsynligvis så kommer vi til å finne en mer saklig lisens på dette rammeverket når det får tid til å modne seg. For eksempel GPL eller BSD. Det vil vise seg. Det er jo en nylig lisens da. Jeg synes det er en fin lisens, men jeg forstår også de som argumenterer for at den ikke GPL-kompatibel nødvendigvis. Fordi at du har ikke helt full kontroll over forutsetningene hvis du er en stor organisasjon, og kanskje noen i organisasjonen din bruker og liker dette. Men hvem kan jeg holde ansvarlig hvis du ikke kjøper meg denne rød? Så det er ikke bare uproblematisk. Men det er mest for gøy, det kan jeg i hvert fall si. Det er mest for gøy. Hvor mener en kamp blir kontaktet drive med spørsmål om hvor mye øl og hva han skulle ha? Nei. Cisco kontakter når han spør hvor tid han kommer på kopperen sin. Det var kjøpt av min bare å stå på kontoret med hans. Nei, så det er ikke bare problematisk med sånne lisenser, så som sagt, vi kommer nok sannsynligvis til å lande på en hakke mer fornuftig lisens når vi kommer så langt. Vi bruker mye MariaDB, som jeg viste i oversikten over infrastrukturen her tidligere, så lager vi all statisk, mer eller mindre permanent data, lager vi i MariaDB. Vi bruker InnoDB-motoren i MariaDB-MySQL fordi den er ACID-compliant mer eller mindre, og fordi den har row-locking, og fordi at den er variant og litt mer stabil og robust enn MyDSAM, som er standard-engine i MySQL og MariaDB. MariaDB har støtte for cluster-løsning gjennom en software-suit som heter Galera. Den fungerer tålig greit. Det er ikke min favoritt nødvendigvis, men det gjør jobben, og det gjør deg relativt feiltolerant så lenge du har et greit nok vedlikeholdt cluster. Det bør overvåkes, og det bør passes litt på, men når det fungerer, så fungerer det veldig flott. Som sagt, bruker det for alle statiske data, spesielt data med store behov for relasjoner. All kundeinformasjon, kunder, brukere, hvilke agenter de har. Alle metrics, metainfo om de. For eksempel da metrics som går på CPU og last og den type ting. Så har vi oversikt over de i MariaDB. Vi setter hva er en absolutt minimum, hva er en absolutt om det så finnes maksimum for disse forskjellige metricsene, for gjennom å gjøre grafing-jobben litt enklere.
Vi setter også noen hjelpfulle beskrivende tekster på de mest vanlige matrixene som finnes, for å gjøre brukergrensesnittet vårt litt mer miljølig og greier å tilnærme seg for nye brukere. Vi lagrer alle tags, server-tags og sånne ting lagrer vi i MariaDB. Og selvfølgelig også da hvilke dashboard du oppretter som kunde, hvilke widgets du har på hvilke dashboard og så videre og så videre. Og som nødvendig også transaksjoner i forhold til når du betaler for noe, når vi fakturerer deg, så er det data som ligger i MariaDB. MariaDB er jo da for øvrig GPL-lisensert. Så bruker vi fryktelig mye Redis. Vi bruker så å si litt mer Redis på hver måned som går og virker det sånn. Så Redis har på en måte blitt en sånn space army knife i forhold til alle behover som har med caching å gjøre, og også køing. Alle queues og alle cache-behov blir i dag også dekket av Redis. Redis er et BSD-lisensiert, veldig modent cache-system. Det har vært rundt ganske lenge. Utrolig god ytelse. Veldig liten latency. Det kreves ingen konfigurasjon whatsoever for å sette opp en helt kurant grei Redis-instans. Alt er atomisk. Redis kjører på én kjerne på CPU-en din, single-threaded. Alle operasjoner som kommer inn, kommer ut i samme rekkefølge i andre enden. Du trenger aldri være bekymret for ikke-atomiske operasjoner når du jobber mot Redis. Redis støtter pipelining, som vil si at du kan hive en bøtte med operasjoner på Redis uten å lese svaret tilbake fortløpende. Men når du så gjør en spørring som er avhengig av svar på disse operasjonene, så får du akkurat det svar du skulle forvente. Så du kan inkrementere en variabel i 10 operasjoner uten å lese svaret, lese i andre enden, og den er inkrementert med 10 i det du får svar tilbake. Og det er jo da mye fordi at alt er en atomisk operasjon, fordi det kjører single-threaded. Og CPU er stort sett aldri noen flaskehals i forhold til Redis. Det minnet som er flaskehals i forhold til Redis, minnet les og skrive hastighet, det er der skoen trykker, og det som regel ikke er noe du kommer til å merke veldig fort. Vi kjører, og har kjørt tidligere i andre sammenhenger, mange hundre tusen, om ikke millioner operasjoner i sekunder gjennom Redis, uten at det er noe som helst form for problem. Redis støtter clustering ut av boksen. Du trenger ikke veldig mye konfigurasjon til for å sette opp et kluster av Redis-instanser. Og fordi at det er atomisk og på grunn av de tingene jeg nettopp beskrev, og så igjen for dette støtter lister der du kan left push, right pop og så videre, så er Redis en fantastisk løsning som et køsystem. Så skal du køe jobber, eller køe prosessering av data eller noe sånt, så gjør Redis en utrolig god jobb på å håndtere dette. En del av de prosessene som vi kjører, som for eksempel håndterer dette med å lese Matrix inn for å se om dette skal alertes på eller ikke, leser dataen sin og holder staten sin i Redis, og det gjør det mulig for oss å kunne skalere disse prosessene opp i et utall antall prosesser. Så lenge de leser om samme Redis-instans eller Redis-kluster, så har vi automatisk en shared state, så gjør at vi ikke trenger å være redde for å skalere dette i bredden så mye vi ønsker. Så Redis, ja, som sagt, bruker vi mye og kommer sikkert til å bruke enda mer i fremtiden også. Det er stort sett bare velstand og gode opplevelser i forhold til Redis. Så kommer vi til den mer krevende biten, og det som er en del av den tyngre substansen i presentasjonen min, og det er Apache Cassandra. Det er et, som navnet tilsier, Apache-prosjekt, lisensiert under Apache License, som om jeg forstår det riktig, er GPL-kompatibel lisens. Fri og åpen kildekode. En NoSQL-løsning, det er jo et buzzword som
for en del år tilbake, og fortsatt den dag i dag kastes mye rundt. Det, i mer avanserte teknologiske begrep, så er Cassandra en log structured merge tree database. Vi skal ikke gå så dypt inn i det nå, i det hele tatt, men det kan nevnes. En utrolig fleksibel, distribuert NoSQL-database. Feiltolerant. Du setter din egen replikasjonsfaktor. Det kan du gjøre globalt på et cluster, men du kan også gjøre det per write-operasjon du gjør inn i clusteret. Det er støtte for clustering over flere datasenter, det vil si at på hver enkelt node du setter opp i Cassandra-clusteret ditt, så kan du spesifisere hvilket rekk i hvilket datasenter, og Cassandra vil gjøre sitt beste for å distribuere dataen på en feiltolerant måte på tvers av rekk, og også på tvers av datasenteret. Så har du 2-3 rekk i 2-3 datasenter, så vil du kunne sette opp Cassandra til å gjøre det mest mulig feiltolerant i forhold til om et datasenter skulle gå ned, eller om et rekk skulle miste strøm, eller tilsvarende mer sånn katastrofale feilsituasjoner som kan skje i stor skala IT-operasjoner. For min del så var det en stund et minus at Cassandra er skrevet ja. Jeg kommer fra en C-bakgrunn og er veldig glad i litt mer sånn, noen vil jo argumentere for at Java er low level, det er jeg ikke enig. Igjen så vil noen argumentere for at du ikke er low level før du skriver assembly, så give or take. Men det har faktisk vist seg til tross for mine forutomtagelser at Java kan være ganske performant, og CPU er sjeldent en utfordring hos oss, eller fra det jeg forstår hos mange av de andre som også kjører ganske store Cassandra Cluster, så jeg bare nevner at det er Java, uten at det har noen betydning utover det. Spørsmål? CPU, antall tråder og så hjelper Cassandra å skalere, eller? Både og. Hovedfaktoren for å skalere Cassandra er egentlig antall noder. Vi har ikke møtt på noe bottlenecking i forhold til CPU. Og vi kjører ganske små instanser som har fra, altså når vi har begynt med prototypingen vår, så hadde vi 1 og 2 cores på en node, og møtte ikke noe tak på CPU, uansett hvor mye vi på en måte hiver på data. Nå er vi ikke benchmarket så grovt som vi kunne ha gjort det, men det er sjeldent en utfordring. Så i stor grad så har du høyt nok volym av read og write, så vil det bruke CPU helt klart, og da skalerer det fint i forhold til antall cores. Det er multicore, og det bruker det har tilgjengelig av ressurser. Men i forhold til skalering på generell basis, så er tanken bak Cassandra at du skalerer det horisontalt med å hive på flere noder, mer enn at du går inn og oppgraderer hver enkelt node for å øke CPU-core tilgjengelighet. Ja, man tenker seg at du skal skalere bra med mye flere noder, så ja, man skalerer jo i sånne tilfeller ofte veldig bra på høyt antall kår. Helt klart, altså en node med masse kår vil jo helt klart klare seg mye bedre enn en node med få kår. Så i den grad at det er nok volym mot en eller flere noder i clusteret ditt, så vil det alltid hjelpe å ha flere CPU-er. Det man vinner da, altså. Det blir ofte minneintensivt med sånne industrielle systemer. En ting som overrasket meg når jeg begynte med å jobbe med Cassandra og satte opp mitt første cluster, det var at du kan faktisk slippe unna med relativt lite minne per node, avhengig av volym og avhengig av konfigurasjonen du har satt opp. Du kan konfigurere Cassandra til å kjøre på en Raspberry Pi, men det vil selvfølgelig ikke understøtte et massivt volym av reads og writes. Men du kan slippe unna med ganske lite RAM uten at du møter noe tak helt i starten, og så vil det selvfølgelig begynne å take etter hvert som volym av operasjoner mot clusteret går opp. Da. Men jeg kan for eksempel si i dag at vi har kjørt under utviklingsfasen så har vi kjørt
Cassandra-cluster som hadde 4 GB RAM per node. Og vi lå på en 70-80% brukt RAM til enhver tid, men det var ikke noen store spikes. Det holdt et ganske moderat, konsekvent nivå. Og du kan igjen konfigurere det til å kjøre på helt latterlige små mengder av RAM. Så i all hovedsak så kan du slippe unna med det du har tilgjengelig. Og det er også en av filosofiene bak Cassandra, at det skal kjøre på commodity hardware. Så du er ikke nødt til å ha noen fantastiske rigger, du er ikke nødt til å ha 64 GB med RAM. Du er ikke nødt til å ha 64 cores med CPU for å kunne kjøre Cassandra, men det vil jo selvfølgelig alltid hjelpe. Det vil jo selvfølgelig alltid performe bedre jo mer hardware det har tilgjengelig, men det er ikke et must. Du kan styre det i størst mulig grad selv. Litt historie om Cassandra. Jeg vet ikke hvor mye folk på generell basis kjenner til det, så jeg kommer med en liten sånn kort, koselig oppsummering. Det ble første gang utviklet hos Facebook. De trengte en løsning for å gjøre søk i historikk i forhold til samtaler og post, så litt sånn litt raskere og mer håndterbart og mer skalerbart, ikke minst. Så de hadde to personer, om de ansatte i dette øyemedet, eller om de allerede jobbet der, det vet jeg ikke. Men han ene er en av de som står bak dette Dynamo Paper hos Amazon, som er i dag litt sånn legendarisk dokument i forhold til hvordan håndtere store mengder data på en distribuert måte. Og veldig mange NoSQL-løsninger i dag trekker sin inspirasjon fra det dokumentet. Så en av de forfatterne og en annen begynte å utvikle det som i dag er blitt Apache Cassandra. Det ble gjort åpen kildekode i juli 2008. Var et Apache inkubator-prosjekt fra 2009 til 2010 før det ble gjort et top-level, såkalt top-level-prosjekt hos Apache i 2010. Og har levd sine glade dager som et top-level Apache-prosjekt siden da. Der er navnet Apache Cassandra. Versjon 1 er lansert i 2011, versjon 2 i 2013 og versjon 3 i 2015. Og mye av grunnfilosofien og struktur og alt sånt er helt likt som det var pre-versjon 1, men veldig mye i forhold til performance og en del mer detaljerte aspekter har hatt en massiv utvikling siden den tid. Noen av de som bruker Cassandra i ganske stor skala er da Facebook, som startet utviklingen en gang i tiden. CERN, Cisco bruker det på WebEx-plattformen sin. Netflix bruker det for å lagre alle data i forhold til interaksjoner mot Netflix-plattformen av brukere. Hva du så på, når du så på det, hva du søkte på, hvor du stoppet, hvor du startet igjen. Massive mengder med data. Reddit bruker det for alle boats opp og ned, og en del andre data utover det. Rackspace bruker det til et eller annet spennende, jeg vet ikke hva, men de er med også. Walmart Labs bruker det jeg antar i forhold til å lagre kjøpshistorikk for sine kunder, spesielt da sånne bonus- og medlemskunder og den type ting. Fokus-aktig i big data-sammenheng for å gjøre store analyser på kjøpsmønstre til kundene og den type ting. Veldig mange flere. 1500 organisasjoner bruker i dag Apache Cassandra i det som kalles et storskala oppsett. Så det er jo da multi-hundre antall noder. Apple har vel et av de største offentlig kjente Cassandra-klustrene, med 75.000 Cassandra-noder. Netflix har 2700. Vi kommer til å forstå litt mer om hvordan Netflix bruker det her. 2700 noder, 500 terabyte data, en trillion forespørsler i døgnet. Netflix har gjort ganske gode studier og er veldig glad i og flink til å dele disse målingene med offentligheten. Så dette er da en av de grafene de har lansert i nyere tid, som demonstrerer ganske ettertrykkelig den linære skalerbarheten til Cassandra, med antall noder bortover og antall operasjoner oppover med en replikasjonsfaktor på 3. Og nå er ikke nesten 100%
Linnea om det som er tatt opp til at jeg føler at de har rett i det de sier, med at det skalerer veldig godt og linært i forhold til jo flere noder du hiver på det. Og det er jo mye av designprinsippene bak det også. Netflix er jo kjent for å ha noen interessante verktøy som de kjører i nettverket sitt. De kaller det Simian Army. Det begynte med Chaos Monkey, og nå har de tydeligvis utviklet dette videre til å inkludere Chaos Gorilla og Chaos Kong. Dette er da interne prosedyrer som med tid og utvide på litt randomisert basis tar ned noder uten å varsle. Rebooter servere gjør planlagt, men randomisert hærverk på Netflix sitt interne nettverk for å teste og utfordre driftsmiljøet, oppsett, arkitektur og så videre. Og Cassandra er ingen unntak i den forbindelse. Cassandra klosteret til Netflix er tidligvis i tide og utide offer for Chaos Monkey og Chaos Gorilla, som da går inn reboter noder, stenger ned noder, lager driftsforstyrrelser på klosteret og så videre. Jeg leste for ikke så lenge siden da at den største utfordringen de har hatt mot Cassandra-klosteret sitt i Netflix, det var en av disse her, 33% av nordene. Og det er smerteterskel når de kjører med replikasjonsfaktor på 3. Tre noder i klosteret til Netflix har den samme dataen. Så tar du 33% og går over det, da begynner du å nærme deg en ganske skummel smerteterskel. Men med 2700 noder distribuert på en rekke datasenter rundt omkring, så er du ganske trygg. Og Chaos Monkey og Gorilla og Kong har testet dette, og so far, so good. Jeg tar jo 30% av nordene, så risikerer du to av de innholdet til seg, altså de replikerte av det. Yes. Begynner du å bevege deg veldig mye over det, så begynner det å bli noe skummelt. Og sjansene for det er igjen da relativt små sett at du bruker forskjellige datasenter. Du har tilfordelt fornuftig mellom flere reks, og så videre, og så videre. Så Cassandra er en tålig god feiltolerende løsning. Men skal ikke Cassandra, er du mistet en node, så skal jo Cassandra automatisk prøve å spre de datasettene som går på den noden til en ny node som fortsetter ute fra de to resterende. Så du skal jo ikke hele tiden ikke være... Ja, altså innkommende skriveoperasjoner vil i stor grad da ikke stå og stange mot en node som er nede. Men det er ikke så stor automatikk i å på en måte heale clusteret. Da må du gjerne bygge noe eget, gjerne la oss si at du kjører en overvåking på clusteret ditt, og så har du noe logikk som tilsier at hvis en node går ned og er nede lenge nok, så spinner du opp og bootstrapper en ny node inn i clusteret. Men er en node nede, så vil dataen gå til andre noder. En ny data. Men kun ny data? Ja, altså skal du på en måte erstatte en node som er nede fullverdig, så må du bootstrappe en ny node. Det vil ikke Cassandra gjøre på automatikk. Da må du ha et eller annet system som overvåker og bootstrapper en ny node for deg. Men når du har en replication factor på 3, sier du altså, hvis du skriver, du får du ikke OK tilbake før du har skrevet 3 steder? Det kan du velge, og det kan du gjøre per connection eller per write. Hvor mange confirmations du vil ha tilbake. Så der kan du kjøre med at du vil ikke ha noen confirmations, du vil ha én confirmation, eller du vil ha full confirmation i tilsvarende antall replication faktor. Det er en quorum-basert setting som du gjør enten per connection eller per write hvis du ønsker det. Og også på reads for den saks skyld. Du kan kjøre en read-operasjon og si at jeg skal ikke ha denne bekreftet for en node, jeg skal ha bekreftet for alle tre i et cluster med replication factor 3 for å være sikker på at dataen er konsistent. Kan du også, når du skriver, kan du da velge om det skal være skrevet i disk eller om det er nok med at det er lignende? Det vil jeg ikke si 100% sikkert, men det skal være en viss garanti
i Cassandra at når dataen er skrevet, så er han skrevet en SSD-bull, som er det underliggende lagringsmediumet i Cassandra. Cassandra driver ikke veldig aktivt og melder kanskje ting i minnet. Så ting går veldig raskt til disken. Jeg kan ikke si 100% sikker på om du har muligheten til å få den type bekreftelse. Jeg vet at du kan få bekreftet at så mange noder har godtatt dataen. Og da skal det være kort vei til at det blir skrevet til disk. Det skal ikke være noe sånn innemmelig caching i noen stor grad i alle fall. Men jeg tror også det er noe du kan konfigurere på clusteret ditt per node. Hvor mye buffer skal det være, og hvor fort skal ting flushes. Men i Cassandra-oppsett på generell basis, så er det veldig vanlig at ting skrives til disk ganske uvidenbart. Det er jo et problem med, ja, altså hvis det skal sendes til secondary site og skrives til disk, yes, så får du ganske mye latency. Ja, og jo mer bekreftelse du har for jo flere moder, jo mer latency. Så det er alltid en trade-off. Men da mange, ja, en del protokoller og sånn, tillater deg at ja, det er sendt til secondary site, men det har enda ikke kommet til disk, sånn at du sparer noe minnskap der. Riktig. Du har muligheten til å sette bekreftelse, eller å kreve skrivebekreftelse fra enten en site eller multisite og sånne ting. Det har du. Ja. Du har et sett med oppimot 10 forskjellige nivåer, der du kan velge selv hvor mye confirmationer du vil ha på en write også, på en read. Du kan for eksempel kreve at en read skal være bekreftet av 2 sites hvis du har et multisite oppsett. Og Cassandra er jo en eventually consistent database. Så du har jo ingen garanti for at alle moder har mottatt alle data akkurat samtidig og kan bekrefte dem på samme måte, men eventually, og eventually går stort sett relativt fort i moderne TCP-verden, så vil det være konsekvent. Så derfor kan du da styre litt dette selv. Skal se litt på hvordan vi bruker Cassandra i løsningen vår. Vi bruker det som nevnt tidligere til all måledata. Det er alle metrics vi får fra alle genetter. Det er valgt fordi det er en godt vedlikeholdt aktivt utviklet løsning. Vi har sett på og vurdert og testet litt forskjellig. So far så er Cassandra den stor sikre vinner i forhold til våre kriterier og krav. Veldig god redundans, veldig god skalerbarhet, utrolig imponerende høy ytelse på lese- og skriveoperasjoner. Vanskelig for oss i dag å skulle måle noen nevneverdige forskjell på en skrive-lese-operasjon mot Cassandra, som for eksempel mot en MariaDB-instans. SQL-lignende syntax fra en ting som betyr mye for oss. Vi kommer fra en SQL-bakgrunn, har mye erfaring med mye SQL, til dels også post-SQL. Mange ja, NoSQL-løsninger i dag har noe som ikke ligner på SQL-syntaks i det hele tatt. Så det betyr mye for oss å kunne komme i gang og forstå og ha en viss feeling på at vi visste hva vi drev, selv om vi egentlig ikke hadde peiling. God støtte for TTL-data når det gjelder måledata og time series-data, den type data som vi putter i Cassandra, så er det å kunne expire den dataen på en fornuftig måte, et must. De har ikke nødvendigvis lyst til å ivareta måledata for all fremtid. Og for løsningen vår så er dette litt opp til hver enkelt kunde hvor lenge de har lyst til å holde på denne måledata. Ja, egner seg godt som en time series database hvis du konfigurerer og setter det opp riktig. For å illustrere Cassandra Query Language og hvordan det minner om SQL, så har vi her en tabelldefinisjon. Så for de som har litt bakgrunn med SQL-databaser, så vil det meste her se ganske kjent ut. Det som er litt spesielt, er at vi har her i primary keyen vår, første sett med parenteser, det er en compound key. Vi lager en primary key basert på paret agent-ID, som er overvåkningsagent, mot ID-en til metricen som blir sendt inn og lagret i denne raden. Og så har vi clustering basert på time, og det er ganske vesentlig, for det forteller Cassandra at vi vil at dette skal lagres på disk sekvensielt, etter hvilken tid timestamp du kommer inn på. Og når vi da skal grafe denne dataen i ettertid,
så er det utrolig gunstig for oss at den ligger sekvensielt på disk etter tid. Hvis vi vil hente ut her en serie basert på en agent, en metric, for eksempel log for server web 01, over en periode på en måned, så er det en linær leseoperasjon for Cassandra. Det er den måten vi har valgt å kløste dataen på. Dette er, som sagt, vesentlig for oss, for vi vil ikke ta vare på all data for all tid. Og vi har valgt å lage en variabel TTL-løsning, det vil si at den nyeste dataen, den har vi veldig tett. Men etter hvert som data begynner å bli gammel, for eksempel en måned eller et år, så sletter vi deler av dataen, men vi beholder fortsatt noe. Og grunnen til det er at du stort sett som bruker av et overvåkningsverktøy, så er du gjerne mest opptatt av høyest mulig resolution på den nyeste dataen, innen den siste måneden kanskje du har lyst til å ha veldig detaljert. Men over tid så er ikke det like viktig at den er så detaljert, du vil bare vite litt hva er bildet var, hva er historikken vår her. Så jeg har prøvd her å illustrere da, at datatetthet over tid, den blir løsere og løsere og løsere. Yes. Men dere sletter bare, eller? Vi sletter egentlig ingenting, vi bare setter en TTL på dataen og vi skriver den inn, og så er det Cassandra som har ansvar for. I praksis er det bare en nye ting slettet med ugjennom. Yes. Så vi kan lage regjeringen på banen? Det er en ting vi har tenkt på å kunne vurdere og introdusere i fremtiden. En slags altså en arkivering av dataen, der vi har en min-max average for den dataen vi expirer. Sånn at du kan også se hva var minimum for denne perioden, hva var maksimum. Men per dagstatus gjør vi ikke det, vi bare expirer tettere og tettere snitt av data og beholder færre spredte målepunkter på faste intervaller på den dataen vi har. Dette har noen utfordringer, riktig nok. Ting ikke bare spesielt i et distribuert datalagringssystem. Cassandra og mange andre distribuerte databasesystemer, noen som heter tombstones. En tombstone, det er data du setter inn på en rad du har slettet, eller en rad som har expired. Grunnen til at dette finnes som konsept, er hvis du har et cluster på, la oss si hypotetisk sett, fem noder. En node er midlertidig nede, og det er systemet designet for å håndtere. Og hvis en sletteoperasjon går ut i det den ene noden er nede, og den noden kommer tilbake, så har ikke den fått med seg det data vi slettet, og plutselig vil du ha ghost data. Spør du på data innenfor den rangen der du har slettet noe, så vil den ene noden si ja, den har jeg, det var 7. Alle de andre nodene vil si, nei, den dataen finnes ikke. Ok, men hvem er rett da? Så Cassandra setter inn tombstones på den dataen du sletter. Og for oss da, som driver og sletter intervallmessig mer og mer og mer data etter hvert som dataen vi har rett, så vil det se sånn ut. Her er det illustrert med tombstones i rødt, og reelle faktiske data i hvitt. Så man ser at over tid så vil det bygges opp av mer og mer og mer død data innimellom den faktiske reelle dataen. Og dette er data som finnes på disk. Cassandra har et lagringssystem i tabeller på disk som kalles SS-tables. Og disse tabellene må da inneholde disse tombstonesene distribuert over hele klusteret ditt. Og en av de utfordringene vi merket etter hvert som vi begynte å ta dette i bruk og kjørte over lengre tid uten å egentlig helt kunne så mye om Cassandra som det vi kan i dag, var at vi fikk fantastisk store SS-tables. Og når du skal lese data ut fra disse, så må de skannes. Og det var masse IO for å skanne gjennom døde data for å komme til ett reelt sample, for eksempel. Så der fikk vi oss en aha-opplevelse, lærte masse om tombstones. Og fant etter hvert noen relativt greie løsninger for å håndtere dette problemet. Og vi hadde fortsatt lyst til å ha variabel TTL. Det gir mening for oss i forhold til hvor mye data vi skal kunne lagre på sikt, og behovet for folk som skulle ha veldig finmasket data for et år eller to tilbake i tid, for eksempel. Cassandra har en prosess som kalles compaction. Det er når gamle SS-tables blir gjennomgått. Gammel data, for eksempel tombstones, blir riktet, slettet permanent for godt for alltid. Du
kan velge et utall forskjellige compaction strategies. Når vi begynte med Cassandra, så brukte vi standard compaction strategy. Og compaction, hva er det for noe? Jeg vet ikke, et av det som er standard, det er sikkert fornuftig. Det er en size-tired strategi som egentlig bare er som hvor stor er en SS-table. Og ja, nå var den kjempestor, kanskje jeg skal gjøre noe mer og splitte den opp til flere små tabeller. Skrive mer data til de etter hvert som data kommer inn, og så oi, der blir de store igjen, da har vi splittet opp til flere små. Det fungerte helt greit, helt til vi fikk mye data, og helt til vi introduserte variabel TTL, og så ble det helt katastrofe. Og det er jo nettopp for det problemet jeg beskrev i sted, at vi expirer stadig mer og mer og mer data, men det ligger fortsatt data innimellom her som er relevant å ha. Så beveget vi oss over til å sette her date-tired compaction strategy. Det var på den tid Cassandra 2 noe det beste vi hadde å gå på. Det var en compaction strategy som var designet for å håndtere data som er datoavhengig i forhold til at gamle data skal sannsynligvis ut, ny data skal du sannsynligvis beholde. Men det var en strategi full av en del logiske brister og feil, og er i dag heldigvis blitt deprecated av en helt ny strategi, så kom i Cassandra 3 for ja, om to år siden, halvannet år siden, noe sånt. Som er da en strategi utviklet spesifikt for time series data. Nydelig for oss, det løste veldig mye problemer. Den har en bedre forståelse av at ny data er viktigere enn gammel data, og er mye flinkere til riktig gammel data jo lenger bak i tid den er datert. Og uten å gå mye inn i detalj på det, så har det løst masse problemer for oss. Dette var også problemer Netflix hadde mye av, og jeg tror de var en bidragsyter, hvis jeg ikke husker feil, til å utvikle denne time-in- og compaction-strategien. Cassandra var noe kult. Jeg synes jeg føler det var kult når jeg fant ut av det, og løste noen utfordringer for oss. Det var å sette UDF, User Defined Functions. Funksjoner du kan skrive i Java, som du kan kjøre på hver node i clusteret ditt, som kan bearbeide data, så du kan gjøre en spørring på et sett med data, kjøre det via en UDF som bearbeider den dataen, og sender resultatet tilbake til klienten. Så det bruker vi for eksempel da, hvis du spør om en måned med data, men du vil ikke ha veldig tett resolution, du vil kanskje ha en time resolution i grafen din. Da har vi eksempel hvert tiende sekund på den nyeste dataen. Dette må da aggregeres sammen og summeres opp, og det må gis en min, eller en max, eller en average av dette. Før så gjorde vi det i POP. Masse data måtte sendes fra clusteret over til POP-instansen som utgjør API-et vårt, som da måtte kjøre gjennom denne dataen, hva er minimum, hva er maksimum, forkaste resten, og så sendes svaret tilbake til dashboard-løsningen. Nå kan vi gjøre dette direkte på Cassandra-clusteret vårt, og sender da mye mindre data over nettverk enn det som egentlig var nødvendig før vi introduserte dette. Så det var også en veldig god løsning for skalerbarhet på store mengder med data. Så rent oppsummert så er Cassandra, etter min mening, og etter veldig mange andres meninger som Netflix og disse gutta her, en fantastisk fin NoSQL-distribuert databaseløsning. Men man må sette ting opp riktig. Dette er ikke noe som bare installerer, ikke konfigurerer, ikke tenker på det. Du må lage databaseskemaet ditt på den måten som gir mening for den dataen du har. Har du time series data, så må du ta høyde for det. Du må konstruere keysene dine, indeksene dine, clusteringen etter den type data du har. Og ikke minst etter hvordan du har tenkt å spørre på denne dataen for å få best mulig utbytte av den. Du må også da velge compaction strategies som gir mening i forhold til den type data du har, og så videre og så videre. Så har vi et par Node.js-løsninger. Node.js er jo populært og kult og hippt for tiden, og vi er på så vidt veldig glad i det der det gjør mening. MIT lisensiert. Asynkront, vi bruker det der det gir mening, og det er da fordi det er ekstremt raskt på IO-drevne operasjoner. Skal man gjøre masse request, så sitter og venter på svar. Lag gjerne Node.js og sender over 100 ganger flere request, så sitter og venter på svar, og det skal være veldig flott på alt som har IO som flaskehals, spesielt nettverks-IO, der man har mye
jobber på før man på en måte møter andre flaskehalser. Så tidligere så skrev vi våre metrics når de kom inn fra agentene, så skrev vi de rett til Cassandra via PHP. Nå skriver vi det via Node.js, laget et system der på 150 linjer med JavaScript, som queuer alle insertsene her med flott retry-logikk, holder den persistent connection åpen til Cassandra clusteret, og manager liksom alle writes inn der, og gir oss også mulighetene for å kunne pipe de writesene ut andre steder, for eksempel rett til et dashboard via WebSockets, fra en Node.js-instans i stedet for å måtte gå via PHP-verden. Og så innså vi at vi slipper ikke unna JavaScript uansett. Dashboard-løsningen vår, alt kundemessig webfront har masse JavaScript. Så vi må bare embrace det, og så får vi la det stå til, og det fungerer veldig flott. Der det gir det. Fallgruver er noe vanskelig debugging til tider, når ting er asynkront og ting ikke nødvendigvis skjer i en linær rekkefølge, sånn som man er vant til fra mer funksjonell programmering, så kan en del feilsituasjoner og blemmer og sånt slippe unna. Jeg har personlig brukt veldig mye tid på å debugge en del av Node.js-koden min og rive meg i håret og ikke helt skjønt hvor problemet kommer, så jeg bare legger meg og sover på det. Og så kommer jeg tilbake med friske øyne dagen etter og tenker, åh, pokker, du kan kjøre sånn og så, sånn, og så, nei, det går ikke. Så det er en litt annen måte å tenke på. Det kan være negativt i forhold til utviklingstid, spesielt da dersom man ikke er utrolig vant til det, og har et veldig godt grep om asynkron logikk og tankegang. Du kan ha en del states og sånt som du er helt sikker på at det er sånn, men det er ikke sånn i det hele tatt. Så det er noe å være obs på da, når man byr seg ut på sitt første og andre og tredje Node.js-eventyr. Noen flotte screenshots fra denne metric forwarder-saken vår da, som tar insert statements til Cassandra og en høy med argumenter og QL opp og prosesserer da, i stort antall. En masse writes, en del errors og i det hele tatt. Her er det en queue på 1300 noe samples som den holder på å prosessere, og dette går unna trådlig fint. En error her er egentlig uproblematisk, for det blir en retry, og så går det stort sett fint. Vi har ingen utfordringer her, med mindre det begynner å bygge seg opp in-flight radier som da er jobber som ikke har blitt fullført. Hvorfor gir jeg Cassandra her, og jeg kan gå til det? Det kan være forskjellige årsaker til det. Det kan for eksempel være en timeout. En av de tingene vi har opplevd med gode, vi kjører alle våre Cassandra-instanser på VM-er. Vi har et problem som jeg tenkte skulle nevne avslutningsvis. Vi nærmer oss der nå for øvrig. Vi har et problem på enkelte billige VM-er, og det er CPU-stil. Altså da en verdi som måler hvor mye stjeler andre gjester på denne VM-hosten av dine egentlige ressurser. I de verste tilfellene så får vi veldig flotte meldinger i kernel debug loggen vår om at CPU-en hang i 25 sekunder. Når CPU-en henger i 25 sekunder, så blir write operations til Cassandra definitivt timet ut. Ja, vi har satt den timeouten ganske høyt på 10 sekunder, for vi tåler at det tar litt tid. Med real-time-systemet kan vi sette den mye lavere. Så hvis en CPU-kjerne som kjører den operasjonen, som skal skrive den dataen du nå prøver den sørte henger i laserlass i 25 sekunder, så vil du få en timeout. Det går til klienten som en error, fikk ikke skrevet denne dataen. Nå retries, så det kan enten retries og underliggende bibliotek som integrerer mot Cassandra fra PHP for eksempel, eller du kan gjøre det manuelt, sånn som vi gjør i vår Node.js-blok av her. Så errors er ikke problematisk, men det er greit å være obs på det, og det er utrolig greit å kunne grafe det, for å se om det er noe spike i errors, er det mer errors enn vi er vant til for eksempel. Her har vi et screenshot av systemet vårt som overvåker alert state. Det er også noe som vi har laget i Node.js. Hver gang vi kommer inn metrics, kommer inn måledata, så måler vi det opp imot definerte alert-regler for å vite skal det alertes på ja eller nei. Så her er da systemet som passer på det, prosesserer fortløpende etter hvert som ting kommer inn. Er dette noe som skal alertes på ja eller nei? Du
Jeg spiller litt på trending i navnet. Alarmene ser på trender også, eller kun enkelte? I dag er vi så basale at du kan kun sette thresholds. Du kan si at hvis denne metriken er høyere eller like eller lavere enn den og den verdien, så vil jeg at det skal bli en alert. Du kan også da sette et threshold, at dette skal være tilfellig så og så lang tid før jeg velger å varsle på det. Det vi har store ambisjoner om, og det vi gleder oss til å begynne å jobbe med, det er jo litt mer trendbasert, kanskje litt machine learning på disse forskjellige metricsene for å kunne da si hva er en normal situasjon, hva faller utenfor normal situasjon og litt sånne type ting. Så det kommer, og det er noe vi gleder oss til å ta fart på. Du forstår overvåking begrepp. Yes, nettopp. Samt når du automatisk kan oppdage at forrige gang dette skjedde, så hadde du en krasj litt senere. Yes. Nei, en av de tingene jeg gleder meg veldig til å få tid til å ta fart på, er for eksempel sånn som outlier detection i forhold til metrics og sånt som har verdier der som overhovedet ikke stemmer overens med det man skulle forvente basert på historisk data, så kan det gi en alert. Typisk er jo at vi har en disk som er 98% full, og vi kommer til å gå full i løpet av de neste 6 måneder. Ja. Ikke sant? En annen ting er jo at vi har en disk som er 50% full, og hver time så fyller oss opp med 10% til. Nei, det er en enkle ting, men hvis du har en graf som sier at hver siste dag i måneden så spiker en eller annen ting, og det er helt normalt, det skjer hver måned, så trenger du ikke å være med på den. Hvis det skjer på den tredje dag i måneden, så skal du gjøre en alarm. Yes. For da har du trending som sier noe om tidspunkt, kan du velge tiden på døgnet som er sammenlignet med tidligere døgn, men sammenlignet med tidligere mandag, eller steg mandag. Du kan se hele uken på ett, du kan se hele måneden på ett, eller hele året på ett. Så å lage alarmer basert på trending, så må du introdusere ganske avansert matematikk, for da blir det gøy. Da kan du virkelig forberedse ting før de skjer, og det er det som er viktig, det er det du ønsker. Du ønsker jo ikke hendelsen skal skje før du ja, det er som sagt en av de tingene jeg virkelig gleder meg til å kunne begynne å jobbe mer med nå når vi har et fundament som vi føler er greit og som det begynner å være litt volym og litt trafikk på, så er det en av de tingene som ligger veldig høyt oppe på listen av hva vi ønsker å jobbe med. Og det er jo å hive på litt pattern recognition her, outlier detection, generell maskinlearning, og så gjerne ekspandere ut over det når vi ser på en måte hva som fungerer og hva vi får positive tilbakemeldinger på og litt sånne ting. Ja, problemet med å gå til det her var altså en av 100 og ikke flere workerprosesser. Jeg brukte litt mer CPU enn normalt. Det var da første metricen du så. 10 minutter senere så var alt nede. Riktig. Og da er det å begynne å grave og tilbake igjen til hva var det som skjedde i Carabus der. Yes. I dette tilfellet så hadde det Moomin oppe. Og den har den gir deg muligheten til å få alle grafene på en webside line opp etter hverandre. Og så bare skrive det inn og se OK. Hva var da, hva var første grafen som du spiket? Og ja, det var jo veldig enkelt i en måte. Men det er jo som du egentlig lett kan skrive da. Hva var skjønner du noe? Hva var første abnormale tingene du så? Ikke sant? Problemet er jo at du ser jo visuelt på den. Hvis du har en million metrics i alle punkter som du... Nei, det skal jeg ikke. Prøv å se gjennom en million i alle punkter i en time for å se det. At alt ser OK ut, sånn at du må introdusere pre-referensierte metoder, og da blir det avansert, men det er gøy. Nå gjør jeg litt ting, så er det ikke sånn. Du bruker... finnes andre aktører som gjør sånne ting som er her, men det er...
fryktelig dyre virksomhet. Yes. Nei, vi håper jo å kunne gå de i næringen. Gjerne før enn senere. Så det er som sagt en av de tingene som vi brenner litt på å komme i gang med å kunne gjøre. Og nå begynner fundamentet og grunnløsningen å være såpass solid og såpass god at det er det neste store for oss å ta fatt på. Det er akkurat disse tingene her, og selvfølgelig et helt plator av andre ting vi også ønsker å gjøre. Så det er jo en sånn avveining. Forhåpentligvis vil vi på sikt kunne bli et større team. I dag er vi i all hovedsak to personer, og så har vi noen som hjelper i tid og utvide. Men vi ser absolutt behovene for å på sikt kunne bli flere som jobber med denne plattformen for å realisere alle de tingene vi har lyst til å få på plass. Skal vise veldig kjapt litt, vi har allerede sett en del screenshots og sånt, snakke litt om hvordan webgrensesnittet er bygget. Nå går vi mot slutten av presentasjonen. Webgrensesnittet vårt inneholder en dashboard, der du kan styre hvilken timeline har data du vil ha presentert, hvilken resolution, oppløsning vil du ha denne dataen presentert til. Har en inventory-løsning som viser oversikt over hvilke maskiner du har, hva de kjører, hva specs de har, og så videre og så videre. Du kan gruppere de med tags. Du kan se gjennom alle metrics som er tilgjengelige i ditt økosystem eller på din infrastruktur. Sett opp og se på alert, og selvfølgelig sånn generelle settings og account-informasjon som ikke er så veldig spennende. Dashboardet bygger på en microframe PHP-løsning. Vi har brukt et bootstrap. Mye JavaScript. Mye av den grunnleggende funksjonaliteten for at Ajax kaller henting av data og alt sånt som det. jQuery, og så bruker vi litt jQuery UI og en del av de mer brukergrensesnitt-elementene av løsningen. Lodash er et bibliotek vi bruker for å kunne gi en del raske kalkuleringer og underliggende funksjoner som mangler i native JavaScript. Så bruker vi GridStack for å manage selve dashboard-utseende. Widgets, hvor store, hvor skal de ligge, dra de rundt, bygge dashboard på en veldig intuitiv måte. Og så bruker vi noe som heter Canvas JS for grafing. Og det er vel i denne kontekst det tristeste elementet som vi skal se her. Canvas JS støtter 30 graftyper. Line og spline og bar, column, area, scatter, pie, stacked column, stacked area, hva enn du har lyst på. Spørsmål. Det er å lage en driver til grafarmer, for eksempel. Det er noe vi har sett på, og det er på en måte det er noe som har vært interessant å kunne koble altså, grafarmer inn på vår infrastruktur, sånn at man kunne brukt grafarmer med de samme verktøyene. Så vidt jeg forstår, så er det ikke svært å ta grafarmer inn i vårt økosystem, så det ville vært som en add-on eller en bolt-on, kan du si, på det eksisterende. Og det er noe som ikke skal være så veldig vanskelig å få til. Så du skal ikke se bort ifra at når vi finner tid til det, så er det noe vi har lyst til. Grafarmer er jo utrolig visuelt pleasing og veldig kjekt å jobbe med. Så jeg kan se det ønsket, det kan jeg. Canvas JS har god støtte for oppdatering av data i real time. Det er basert på Canvas, som navnet skulle tilsi, ikke SVG. Og det var en av de tingene vi måtte lære oss ganske tidlig. Hvis du vil skalere i en graf, og du vil kunne grafe hundrevis av serier med mange, mange tusenvis av punkter per serie, så kan du ikke bruke SVG. SVG lager jo da en dum struktur i HTML-en, der hvert enkelt punkt blir en node i domen. Du må vise den først. Ja, og det vil hjelpe. Og du kan gjøre en del virtuell dom-manipulasjon, og du kan gjøre en del triks, men du møter før eller siden en flaskehals, og det vil sette en del krav til maskinen som skal rendre og presentere dette. Det vil jo at det skal fungere veldig flott på mobilen mens du er ute på farten, og du skal vise noen grafer kjapt og greit, og hvis du vil ha en overvåkingsskjerm på kontoret ditt med DevOps dashboardet ditt, og du skal ha massevis av data inn der, så vil du møte utfordringer med SVG før eller siden. Det gjør du ikke i like stor grad med Canvas. Canvas er rendret grafikk som også kan bruke GPU-en din.
Du kan hive en haug med datapunkter inn i et canvas-element uten at det går like hardt utover performance i browseren som det SVG gjør. Så det var en av de tingene vi lærte ganske tidlig, og som også var gjerne en av grunnen til at den løsningen, kommersielle løsningen vi brukte før vi laget dette selv, hadde problemer med å håndtere stort over 27 dataserier i en RAF og litt sånne ting. Det var et SVG-basert RAF-bibliotek. Som, altså, hvis du resetter riktig, så, og gjør det tidlig nok i prosessen, så vil en SVG som resetter til din skjermoppløsning stort sett yte bedre enn en canvas tilsvarende, hvis du ikke gjør en resetting. Selvfølgelig hvis du resetter, så får du tilsvarende ytelsesgain der, så ytelsen er bedre på canvas. Jeg tenker at i fremtiden, og det er jo en ønsketenkning av dimensjoner, så kunne vi tenkt oss å lage vårt eget charting-bibliotek som vi har full kontroll på selv. Veien opp til Canvas JS har vært via de fleste charting-bibliotek jeg klarer å oppdrive på Google, helt inntil eChart, som er laget av Baidu og har dokumentasjonen sin på kinesisk. Jeg satt og jeg styrte og jeg prøvde å finne noe som ga mening, og jeg benchmarket og benchmarket og benchmarket, og dessverre så er det per dags dato, så vidt jeg klarer å finne det, kan man si som klarer flest serier med mest data uten å trashe browseren og uten å lekke minnet. Det er jo også en viktig ting. Jeg vil at du skal kunne putte dette dashboardet på en stor skjerm og la det stå der. Det må være Raspberry Pi. Ideelt, yes. Det er jo helt perfekt, og den kan du legge bak TV-skjermen, sant? Og så har du på en måte hele oppsettet ditt ferdig der og da. Den løsningen vi brukte før vi begynte å bygge dette her selv, det var jo den løsningen hver gang vi kom på kontoret, så var det "This tab has crashed. Reload", sant? Og så hvor er tastaturet til den skjermen, liksom, og utrolig kjedelig, sant? Så ikke bare vil jeg at det skal være god performance, men det må ikke lekke minne, og det må kunne stå sin tid over gjerne dager og uker og måneder uten å krasje browser-regnet. Har du sett på WebGL i sånn måte? Altså, tenk deg spesielt på de monitoreringskjermene hvor du gjerne vil ha oppdatere bildet. Yes. Nei, så WebGL er fint og flott, men det er også avhengig av et grafing-bibliotek. Så når vi kommer så langt at vi vil begynne å vurdere å skrive vårt egen grafing-bibliotek, så er det kanskje ikke det første steget jeg vil ta med å se på en WebGL-implementasjon. Og da kan du også godt tenke deg hvor flotte og spennstige grafer du kan få til alle de mulighetene som ligger der. Ja, og hvordan blir det, altså hvis du sitter der på en av de utfordrende device, kan man også switche over til serverrendering? Det vil absolutt være en mulighet. En av grunnene til at vi i dag prioriterer og er veldig glad i klientsiderendringer, er for at du kan navigere rundt veldig kjapt. Du kan zoome inn, du kan zoome ut, alle grafene følger etter, og så videre, og så videre. Så da blir det mer som sende interaksjon til serveren, får det rendret, sender det tilbake. Finner vi en god løsning for det, så ser ingenting feil. Men vi har ikke hatt anledning til å gå så dypt inn i det enda. Så enn så lenge så er vi litt bunnet opp i denne løsningen her, spesielt på grunn av den interaksjonsbiten og det å kunne navigere rundt i chartsen og litt sånt. Utover charts så har vi en del andre widgets, tabeller som jeg har illustrert her borte, og single values, og det kommer også i fremtiden mange flere widgets som er embedded in RSS feeds, og ja, det er ubegrenset hva man kan finne på bare man har anledning til å sette seg ned og lage det. Fort illustrert hvordan man lager et chart i systemet vårt. Du kverger en metric, eller flere metrics basert på en regex, så du kan jo her være ganske fleksibel i hvordan du lager og kverger på forskjellige typer data. Spesifisere hvilke server eller server du ønsker dataen fra, eventuelt hvilke tags du vil hente dette fra, og om du vil at det skal være maksimum minimum eller en average representasjon av den dataen innenfor det timevinduet du har i dashboardet ditt til en given moment. Titel blir laget automatisk, du kan gi en titel selv, sånn som du skulle finne det for godt. Lage type chart, så hvordan legend-serien skal angis i legend i charten.
Så har vi et par sånne greie opsjoner. Du kan ha logaritmisk i aksel hvis du har veldig store sprik i dataen din, for eksempel. Connect data der han mangler med en dotted linje, og så kan vi ha en sånn automatisk unit til conversion, så du kan få mega, giga, kilo, i stedet for veldig store tab. Så da, vi kom til siste biten, konklusjon og lærdommer. Konklusjonen har vi har jo konkludert litt underveis på de forskjellige teknologiene, så rent oppsummert så vil jeg i hvert fall si det at Cassandra har vist seg for vår del, og i alle fall etter det vi har erfart så langt, bare riktig lagringsløsning for stor skala måledata og time series data. Redis er aldri feil, og kommer sikkert aldri til å bli det heller, så vidt jeg kan se og har erfart. POP gir mening der, POP gir mening. Python gir definitivt mening på agentsiden, der det vil være cross-plattformer å kunne kjøre både på Windows og PST og Linux, og ikke minst da biblioteket bruker PSU til på Python, som er verdi, ja, jeg kan ikke sette ord på hvor mye det gjør for oss. Skulle vi sorte oss ned og laget løsninger for å overvåke alle mulige aspekter med CPU, minne, disk, på tvers av en høy med OS og plattformer, så hadde vi brukt majoriteten av tiden vår der. Det får vi med PSO til gjennom Python helt gratis, og det sånn sett har vi det. Ja, vi har sikkert spart oss et år med utviklingstid, og ikke minst vil ikke holde videre fremover. Er det noe vi ser for oss at vi kommer til å kunne bidra mye på i forhold til å gi noe tilbake til open source utover dette PHP-rammeverket vårt, så er det i første omgang vil ikke holde å bidra inn i PSO til. Vi har jo oppdaget en del ting som med fordel kunne vært mer konsekvent, og med fordel kunne vært bedre dokumentert. Så det er nok en av de tingene vi kommer til å prioritere og gi noe tilbake på før vi på en måte kan begynne å eventuelt vurdere open source og andre aspekter ved plattformen. Det krever mye dokumentasjon og en del forberedelser og skulle vedlikeholde et open source prosjekt med to personer. Så er det, ja, vi må trå litt varsomt frem bakover til det. Ja. Utover det, så veien videre, den snakket jeg egentlig akkurat om. Vi kommer til å videreutvikle løsningen. Machine learning, pattern recognition, den type ting som vi diskuterte her, hvis det er høyt oppe på listen. Kunne gi litt mer tilbake til open source miljø, og open source er flere komponenter av plattformen, også noe som ligger litt i kortene. Og ellers er det å lytte på tilbakemeldingene som vi får fra våre brukere, også med å bruke løsningen selv. Vi overvåker jo vår egen plattform med vår egen plattform. Riktig nok i to forskjellige miljøer. Så vi lærer jo stadig nye ting med å bruke løsningen selv også. Så hvis det der skulle være noe spørsmål eller noe diskusjon, så er det tiden for det kommet. Jeg tror du gikk inn på det du begynner med, men hva er kjernevirksomheten deres? Kjernevirksomheten til selskapet jeg representerer som Økonomi, det er for så vidt ganske delt. Infrastruktur og den type ting på open source plattformer, vi har hovedsak Linux, i hvert fall det vi intenderte å drive mest med. Vi har også dette produktet og et annet produkt som heter Site Console, som er et verktøy for automatisert kvalitetskontroll av webtjenester. Det er en crawler som besøker nettsidene dine, passer på at det ikke blir broken links, måler performance mot responstid, oppetid, tilgjengelighet, kvalitet på SSL-sertifikater og den type ting. Så jeg vil si at grovt sagt så er kjernevirksomheten og infrastruktur og verktøy som måler og overvåker infrastruktur og infrastrukturnære tjenester, som for eksempel webplattformer og webtjenester og den type ting. Dette som du har presentert nå i dag, det er et produkt som dere selger? Det er en software- og serviceplattform som er tilgjengelig. Riktig, du kan bruke den gratis, da har du ikke verdens beste data retention, og du har ikke verdens største tilgjengelighet til å lage custom metrics, jeg tror begrensningen er et par hundre metrics utover det som er standard du får lov å opprette. Og men på deres infrastruktur? Da er det på vår infrastruktur. Vi leverer også dette som en hosted solution til større kunder.
hvis man vil ha dette in-house og styre det selv, ha sitt eget Cassandra cluster og så videre og så videre, så kan vi levere løsningen som en hosted solution. Men applikasjonen som, altså monitoreringsløsningen som helhet, er ikke en open source? Nei. Agenten er open source i Python. De har ikke falt ned på noen lisenser. PHP-rammeverket er MicroFrame er open source. Og så vil vi se på over tid om ikke det vil være fornuftig å gjerne open source større deler av eller hele plattformen for så vidt. Men som jeg var litt inne på i stedet, vil kreve en viss innsats da i forhold til vedlikehold, dokumentering og så videre og så videre, som vi på en måte ikke har kommet langt nok i dag til at vi kan open source med god samvittighet. Og selvfølgelig det er jo kommersielle hensyn vi skal ta oss for det. Det må gi mening rent som finansielt sett vi skulle gjøre. Ja, så tror du på en måte egentlig litt på det, for det neste jeg gjør til dette involverer jo en hel båte med forskjellige microservices og yes. Ting og ting. I hvor stor grad er det verdt noen år bare, man bare kunne dra i gang uten å konfigurere det i hver enkelt situasjon? Ja, det er ikke bare. Altså, du kan ikke bare kjøre dette på en maskin, for eksempel. Sant? Du er avhengig av et Cassandra cluster, du er avhengig av en MariaDB instans, du er avhengig av Redis, du er avhengig av en del serviceworkers som kjører i Node, for alerting, for videre sending av måledata fra endpoint receiveren, som får inn måledata videre inn til Cassandra. Så oppsettet dette her er relativt formidabelt, men vi kunne alltid paketert det på en fornuftig måte med noen ansiktlige playbooks som vi jo selv bruker for å produksjonere dette sånn. Men så igjen så er det selvfølgelig konfigurering, tuning, ja, så det er ikke bare å bygge dette hvis du ikke har kjennskap til arkitekturen og løsningen bak, men hvem vet kanskje på sikt, så Docker for eksempel, sånn, kanskje man kan bygge noen fornuftige Docker-instanser som kan bygges opp. Enkelt og greit. Litt tuning og tweaking, og så er det oppe å kjøre. Det er ikke umulig. Ser du for deg at det er noe som altså, i fremtiden, at det vil være aktuelt, at dette blir noe som kan selges som et produkt som folk kan installeres, altså, som kan installeres uten å konsulenttjeneste til et delegg, eller som... Ja, altså, jeg ser absolutt muligheten for å kunne på en måte gjøre dette tilgjengelig for de som har forutsetninger for å kunne installere og kjøre det og administrere det selv. Det man kan selge da i kommersielt øyne, det er jo for eksempel support, tilpassning av konsulentvirksomhet på toppen av dette. Og selvfølgelig en vanvittig fordel man får tilbake på å velge en sånn modell, er jo at andre vil kunne bidra inn med utvikling til plattformen som er utenfor organisasjonen vår. Så det er ingenting som er utelukket. Det er det ikke. Det er absolutt en interessant modell som er verdt å se på. Noen andre spørsmål? Hvordan ser du på det rundt type Kubernetes og Prometheus? Det er jo en, altså Kubernetes er jo ikke program, men Prometheus er jo til en viss grad en slags nesten program til. Det er en formidabel og ganske solid overvåkningsplattform. Der jeg føler vi differensierer oss er at skal du kjøre opp en Prometheus oppsett, så må du bygge det og styre det og administrere det selv. Vår tjeneste vil i all hovedsak rette seg mot de som ikke har lyst til eller kompetanse til eller en blanding av de to til å vedlikeholde sin egen overvåkningsplattform. Så ja, vårt behov kom fra en organisasjon der vi hadde veldig mange utviklere, mye DevOps, men vi hadde ikke systemadministratorer eller ressurser til å vedlikeholde og styre med utvikling av og oppsett av og så videre, en overvåkningsplattform. Så vi ville ha det opp og gå, og varsle oss om noe galt, gi oss et fint dashboard å se på, så vi vet hva som skjer. Så det er differensiering for hva jeg var hovedsagt da, med disse to løsningene. Yes, da er vi i mål. Da
ser ikke halvgatt ut. For fjorden. Halvgatt ut. Vi kan ta og åpne deg spørsmålet. Så. Tusen takk. Tusen takk. Du, Bila, du sa foran at du var litt sånn redd for at dette her var for mye egenreklame og sånt. Jeg vil si at det er helt fint. Og for andre, det er ikke en type foredrag jeg ikke ønsker vi fikk mer av. Hvor folk viser hva de driver med inn i sine bedrifter og sånn for å vise hva plattformer og teknologier de tar ut. Og selvfølgelig sånn at de selv utgir hele god for. Så bra, så bra. Nei, men det er utrolig kjekt å få lov å presentere. Så det er veldig godt. Tusen takk.